Kristus er stått opp og lever midt iblant oss. Velkommen til gudstjeneste på nett fra Den norske myndekirke i Minneapolis. Hvor hen du er i verden nå, vi er her for deg nå. Velkommen til oss. Vår Herre Jesu Kristi nåde, Guds kjærlighet og den hellige ånds samfunn, være med oss alle. Amen.
Vi har kommet til den 11. søndag etter pinse, for vi fortsetter å se og lete etter hvor vi kan merke Gud, at Gud er til stede i våre liv. Så la oss først høre fra Det gamle testamentet. Det står skrevet i Første kongebok, kapittel 19. Selv gikk Elia en dags reise ut i ørkenen. Han kom til en givebusk, satte seg under den og ba om å få dø. «Nå er det nok, Herre», sa han, «ta mitt liv, for jeg er ikke bedre enn fedrene mine.» Så la han seg ned og sovet under givebusken. I det samme røttet, en engel ved ham og sa, «Stå opp og spis!» Og da han så seg om, fikk han øye på en brødleiv, bakt på glødende steiner, og en krukke med vann ved håret sitt. Han spiste og drakk og la seg igjen. Men Herrens engel kom en gang til, røtte ved ham og sa, «Stå opp og spis, ellers blir veien for lang for deg.» Da stod han opp og spiste og drakk, og styrker av maten gikk han 40 dager og 40 netter til han kom til Guds fjell Horeb. Slik lyder Herrens ord. Thank you.
Okay, det så skriver i Paulus brevet til Efeserne i det fjerde kapittel. Legg derfor av løgnen og snakk sant til hverandre, for vi hverandres lemmer. Blir dere sinte, så sin ikke, og la ikke solen gå ned over deres frede. Gi ikke djevelen rom. Den som har stjålet, skal ikke lenger stjele, men arbeide og gjøre noe nyttig med sine egne hender, så han kan ha noe å gi til den som trenger det. La ikke et eneste råtten ord komme over leppene. Si bare det som godt, og som bygger opp der det trengs, så det kan bli til velsignelse for dem som hører på. Gjør ikke Guds hellige ånd sorg, for ånden selv dere en merket med helt til frihetens dag. Slutt med all hardhet og hissighet, med sinne, bråk, spott og all annen ondskap. Vær gode mot hverandre, vis medfølelse og tilgi hverandre, slik Gud har tilgitt dere i Kristus. Ha Gud som forbilde, dere som hans elskende barn. Lev i kjærlighet, slik Kristus elsker oss og ga seg selv for oss som en offergave, en velluktende duft for Gud. Slik lyder Herrens ord. Profeten Elia hadde gjort noe forferdelig galt. Mens han kjempet mot Baal-profetene, de som prøvde å ødelegge for de som trodde på jødenes Gud, så ble de ikke bare jaget bort, men drept.
Og Elia gikk ut i ørkenen og var forferdelig fortvilet. Men Gud reiste ham opp og fortsatte å gi ham nye oppdrag. Og Paulus viser oss at vi alltid har et valg. Når dere blir sinte, sier han. For han regner med at vi blir sinte. For synden ligger ikke i å bli sint. Men synd ikke når du blir sint, sier han. Vel, det kan bety å behandle folk med respekt selv om de behandler oss dårlig. Det kan bety at vi skal tie med det som river ned, og snakke om det som bygger opp. Tie med det som skaper uro, og fokusere på det som oppmuntrer og hjelper folk til både å tilgi seg selv og hjelpe dem til å reise seg etter sine nederlag. Det hellige evangeliet ifølge Johannes i det 6. kapittel. Jesus svarte, «Jeg er livets brød. Den som kommer til meg skal ikke hungre, og den som tror på meg skal aldri tørste.» Jødene murret mot ham fordi han sa, «Jeg er brødet som kommer ned fra himmelen.» Og de spurte, «Er ikke dette Jesus, Josefs sønn? Vi kjenner jo både faren og moren hans. Hvordan kan han da si at han er kommet ned fra himmelen?» Jesus svarte, «Hold opp med den murringen. Ingen kan komme til meg uten at far som har sendt meg drar ham. Og jeg skal reise ham opp på den siste dag.» Det står skrevet hos profetene, «Alle skal være opplevd av Gud. Den som hører på far og lærer av ham, kommer til meg. Men ingen har sett min far, bare han som er fra Gud, har sett far. Sannelig, sannelig, jeg sier dere, den som tror har evig liv. Jeg er livets brød. Fedrene deres spiste manna i ørkenen, men de døde. Det brødet som kommer ned fra himmelen er slik at den som spiser av det, ikke dør. Jeg er det levende brød som kommer ned fra himmelen, og den som spiser av dette brødet skal leve til evig tid. Og det brødet jeg vil gi er min kropp, som jeg gir til liv for verden. Slik lyder det hellige evangeliet. Nå skjer det igjen. Jesus sier noe viktig, men folk begynner å spørre hvem han egentlig er. Sønn av en snekker. En helt alminnelig mann. Med helt alminnelige foreldre. Hvordan kunne han være fra himmelen? Hvordan kan han vite så mye om Gud? Nå hadde de som hørte på et valg. At de og vi kan tenke, la oss høre på ham og se om det er noe i det han sier til oss. Eller vi kan tenke, vi forstår det ikke, så da er det sikkert bare tull. Vi orker ikke høre, prøve å forstå. Vi orker ikke høre mer. Men Paulus sier, slutt med all den hardhet og hissighet, med sinne, bråk og spott og annen ondskap. Vær gode mot hverandre. Vis medfølelse og tilgi hverandre, slik Gud har tilgitt dere i Kristus. Dersom vi øver på å være slik mot hverandre, så vil vi merke at det blir lettere for oss å få øye på Gud. For han er midt iblant oss. Og da lever vi i hans ånd. Og vi lar oss påvirke av det som er Guds vilje. Smak og se om Herren er god, står det i en av salmene.
Prøv, kjenn etter. Er det mors skjennepreken eller hennes milde, hjelpende hender som løfter deg opp, som får deg til å føle deg elsket og akseptert, selv etter at du har gjort eller sagt noe du ikke skulle ha gjort eller sagt? For om vi har problemer med å forstå at Jesus visste så mye om Gud, og at han kom fra Gud og var Gud, så hjelper Jesus oss her. Han kaller sin far i himmelen. Og jødene kjente ham. Når han flytter oppmerksomheten over fra seg selv og over på Gud, som han kaller sin far i himmelen. Og jødene kjente ham. De visste at selv om Gud krevde mye, så tilga han også mye. Og når det skjer at vi begynner å tro, så er det fordi Faderen er på ferde og drar oss, sier Jesus. I bilen så hører jeg på kristen musikk. Og en av trofene som henger igjen i hodet mitt er «The Lord is in the run, the Lord is on the run». For Gud er alltid på vei til oss. Herren er alltid ute for å lete etter oss. Hva gjør Guds ånd når han eller hun vil lære av Faderen? Jo, han minner oss om at det er alt det Jesus har sagt og gjort. Og dermed er fokuset tilbake til Sønnen. Slik fortsetter det i en evig godartet kappestrid, der den ene hele tiden setter de andre to høyere enn seg selv. Å tro er å bli trukket av Faderen ved Sønnen, ved Ånden til Sønnen, for så sammen med Sønnen gi ære tilbake til Ånden og Faderen, som igjen retter blikket mot Sønnen. Slik fortsetter det i evighet, sier den kjente norske presten Knut Grønvik i boken Søndagspostill 2. Denne runddansen av tilbedelse og takknemlighet er det evige liv. Det begynner her i tiden og fortsetter når Jesus reises oss opp på den siste dag. For den som tror, har evig liv. Vi skal ikke bare arve evig liv når vi dør. Vi fikk det allerede da vi ble døpt. Og vi får det når vi lar oss påvirke til å tro. Og dermed blir det ikke vår fortjeneste at vi klarer å få til å tro. Eller forstå mysteriet med at Jesus kom fra Gud og alt det der som er så vanskelig. Men troen er og vil alltid være en gave. Troen på Gud er ikke noe vi presterer ved hjelp av vår egen store tankekraft eller iherdig søken etter religiøs begavelse. Men troen kommer fra kilder utenfor oss selv. Alle mennesker har en lengsel som de selv ikke har skapt. Men som vi sa i begynnelsen i dag, ingen kan se Gud. Derfor må vi være villige til å lytte og høre og lete etter tegn på at Gud er til stede. Og la oss påvirke av det gode, av kjærligheten og av omsorgen som vi kan finne rundt oss. For der finnes også Gud og hans kraft. Og Luther sier det så klart i den lille katekismen i forklaringen til trosartikkel, den siste trosartikkel. Jeg tror på den hellige ånd. Det betyr, jeg tror at jeg ikke av egen fornuft eller kraft kan tro.
på Jesus eller komme til ham, min Herre. Men den hellige ånd har kalt meg ved evangeliet, opplyst meg med sine gaver, helliggjort meg og holdt meg fast i den sanne tro. På samme måten samler og opplyser og helliggjør han hele den kristne kirke på jorden, og bevarer den hos Kristus i den ene sanne tro. I den kristne kirke tilgir han daglig alle synder hos meg og hos alle andre som tror. Og for Luther var dette selvopplevd og dypt personlig, og derfor høyst allment. Kanskje han skrev det da han leste fra Johannes 6, 6. kapittel, da Jesus sa: «Ingen kan komme til meg uten at Faderen som har sendt meg, drar ham, og jeg skal reise ham opp på den siste dag.» Ære være Faderen og Sønnen og Ånden, som var og er og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen.
God morgen og velkommen til Minnekirken. Good morning and welcome to Minnekirken. My name is Jeanette Henriksen and I'm currently serving as the Church Council President. If you are a visitor with us today, I invite you to check out our website at www.minnekirken.org to learn more about us. The mission of the month for August is the Greater Minneapolis Crisis Nursery. They are an organization that focuses on prevention by offering free voluntary services for parents such as unemployment, homelessness, medical or mental health concerns, poverty, domestic violence, or other difficult conversations. They strengthen families by connecting them to resources, caring for their children during difficult times, and setting goals that promote self-sufficiency and make the relationship between the parent and child stronger. Please send a check addressed to the church with MOM in the memo line, or you can donate online on our website. Your generosity is very much appreciated. Minnekirken's online services will be offered through the summer, but we do invite you to join us for our in-person services. We have a 9 o'clock English service and an 11 o'clock Norwegian service. Although the last Sunday of the month is a bilingual family service at 11. Due to the rise in the COVID-19 Delta variant cases in the metro area, we are now requiring masks in the building. We ask that you respect this policy for the safety of both our members and our visiting guests. We will let you know if there are any updates to this policy as soon as possible. Thank you again to Kali Fossa, Gracia Grindahl, and the Centennial Committee for their work on the Centennial Calendar. The art exhibit in the Fellowship Hall was a great success last week, and it will continue to be there until mid-September. So please stop by to view the art, pick up a calendar, or some cards or prints. All the proceeds go to the church. Norwegian classes will be starting again on September 11th. The NLCP is launching an updated website next week. There are some interesting classes this year, so I invite you to check them out at www.mnlcp.org. On Sunday, August 29th, we will be having a very special farewell kirkekaffe for Pastor Anne-Britt Aasland after the family service that's at 11. And so the kirkekaffe will start after that at about noon. Please join us that day as we express our thanks and wish Anne-Britt well as she travels back home to Norway. Thank you for joining us today, and I invite you to join us next week. Thank you. La oss be. Bare du, far, kan tenke ut noe så fantastisk. Og seire over ondskapen gjennom et lite barn. Din sønn ble født som et ubeskyttet barn. Ikke hos de mektige. Du velger det menneskelige. Du velger fattigdommen. Lær meg å være like radikal som du. Amen. La oss prise Herren, Gud være lovet. Halleluja, halleluja, halleluja. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. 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 Velkommen til in-person gudstjeneste med nattverd neste søndag. På engelsk klokken 9 og på norsk klokken 11. Begge med skriftlig oversettelse. Om du ikke har anledning til å komme, så finnes gudstjenestene på minnekirken.org fremdeles. Når som helst du måtte ønske det. Gå i fred og tjen Herren med glede. Og gå i glede og tjen Herren og hverandre med fred. Vi ses!